har jo da hatt gjort unna hingstutstillinga for 2016. Og vi fikk bra med hingsta. Jeg synes 30 eller 29, hva det var totalt, er godt oppmøte. 19 treåringer, nå var tre eller fire fra importert I utgangspunktet, men har jo norsk stamme bak seg. Det forteller meg at interessen for å satse på hingst og satse på fjordhestavl er fortsatt god. Vi så en økning I fjoråret når det gjaldt bedekninga. Og det at da folk satser på hingst sånn som de gjør nå, forteller meg at miljøet optimistisk. Kvaliteten på det vi har sett at spissene veldig bra. Spisshingstene veldig bra. Vi kåret 8 hingstene til sammen. Det var det 7, nå kommer jeg nesten til 7-8 hingstene, nye I hvert fall. Og de beste der var bra, de andre var jevn. Vi ser jo at når kvantiteten blir såpass høy, så blir kvaliteten litt varierende på de dårligste. Men det spiller ikke så stor rolle. Dem behøver vi ikke å ha med oss. Men det at de kommer hit, og vi får sett dem, og vi får bedømt dem, gjør at vi får et godt bilde av handdyra I rasen. Og vi ser det godt oppmøte på hopputstillingen nå. Det vil da si at, og ungeskuene, at vi får bedømmelse av ganske mange dyr, så vi har god oversikt over populasjonen, og vi ser det at kvaliteten jevnt over bra. Så vi ikke bekymret, for det om bedekningstallet har vært synkende de siste årene, det snudde I fjor. Vi håper det fortsetter gjennom det vi ser nå, og at vi dermed kan komme opp igjen fra en liten bølgedal. Så jeg tror det at jevnt over så sier vi oss fornøyd med det her, og vi ser at vi har gode handdyr å sette inn, variert stamme, vi får hjelp fra fagmiljøet til å overvåke innavelsutviklingen, så vi kan velge da de hingstene med riktige linjer, riktig avstamning, riktig stamtavle, sånn at vi prøver å få spredt genene mest mulig, sånn at vi ikke havner inn I en innavelsproblematikk. Der vi ikke på fjordhesten, det har vi aldri vært. Og vi har flere populasjoner I utlandet som vi eventuelt kan hente nye gener fra hvis det skulle bli behov for det. Så jeg synes alt I alt at dette ser lovende ut. Det var bra hester vi har sett. Thank you.